Klimaendringene en av de største utfordringene vi står ovenfor. Spesielt fordi det rammer så urettferdig. Her i Norge kommer vi sannsynligvis til å klare oss bra. Men hvis vi ikke gjør noe med klimaendringene nå, vil fattige mennesker over hele verden kjenne konsekvensene. Jeg sender et SOS-signal, fordi jeg ser at klimaendringene fører til mer fattigdom og mye usikkerhet i tiden fremover.